blir det sysseltreff her oppe fra Numedal. Hun sikrer hun at de ikke mister brødrene sine Asgeir og Bjørnar, Blåvarp Heimdal. Hun skal danse med en til vei, og han andre skal få spille. De skal danse en Numedalsgalla, og det blir en halling etter Eivind Spelemann. Vær så god.